Lillebjørn Nilsen er død. Han var særlig kjent for denne låten, Barn av regnbuen. Sammen skal vi leve, vær søster og vær bror. Den ble mye brukt etter terrorangrepene 22. juli. Nilsen var en av Norges fremste visesangere og låtskrivere. Han ble 73 år gammel. Hans musikk vil leve videre generasjoner, sier statsministeren. Les mer i denne saken, og husk, nyheter finner du alltid på VG.